Hei, jeg Henning Berg. Jeg har spilt fotball I alle år og fotballtrener. Det var vel noe som skjedde over litt gradvis, og du begynte å tenke litt etter når du var ute I større selskaper og satt mange rundt bordet og snakket samtidig, så fikk jeg ikke med meg alt og skjønte vel egentlig at jeg kanskje ikke hørte like bra som alle andre. Det gjør det litt lettere, sånn I det dagligdags, at jeg slipper å si «Hva sa du?» så ofte, og får med meg ting med en gang, og lettere å være avslappet når man ute I større lag, eller sitter rundt bordet mange sammen, så slipper jeg å konsentrere meg veldig mye for å få med meg det som sies, og det gjør det litt lettere. Da vil jeg si at hvis du hører litt dårlig, så hvorfor ikke bruke høreapparat? Da hører du like bra og får en litt bedre hverdag, og I dag så det ikke noen grunn til å gå rundt og høre dårlig. Det veldig gode høreapparater som du nesten ikke merker at du har på deg, og som gjør at du får det lettere med å høre I hverdagen, og lettere med I samtaler og I sosiale sammenhenger.